Hallo, hallo, det er Alexio, og velkommen til min ferie. Jeg er inne i huset mitt her, vi fortsetter der med slapp selvfølgelig. Her er det bongass. Oi, jeg må få i meg appelsin. Stopp. Det er dag 3. Jeg tenkte jeg skulle ut og begynne å speide litt her. Jeg må sjekke litt. Oi, se her, vet du. Oi, oi, oi. Bambusen. Det er bambus, er det på norsk. Bambusen vokser. Supert. Ok, ja, jeg tenkte jeg skulle speide til en plass og bygge dette her strandhuset mitt. Kanskje jeg bare skulle ha ført det ned på lista, at vi skal bygge et strandhus og få det ferdig. Så har vi det på plass, så vi ikke glemmer det. Der står det skjelett. Hvorfor brenner ikke du opp? Det er midt på, lyse dagen. Hallo? Det er sånn stirrekonkurranse. Nei. Det er sånn sneaky skjelett. Sneaky hula skjelett. Ok. Pineapples! Jeg skal kunne slå deg av, og så dyrke jeg egne. Nice. Ok. Jeg har lyst til å lage et sånt strandhus som står på stranda. Ikke det at et strandhus står på andre plasser, men et strandhus står på stranda. Og så vil jeg ha en bru, eller en sånn... hva er det heter? Sånn som går ut i vannet? Sånn, ikke brygge, men sånn... PR-greier. Ikke det heter? Hva er det? Er det en sjøstjerne? Jeg er redd for det. Jeg er redd for de fiskerne. Men jeg må finne ut hva det er. Hallo? Ok, jeg tror bare det er til egg. Og der er slime absolutt overalt. På vannet. Jeg forstår ikke det, men det er jo ganske greit. Kan ikke få plukke... Åja, jeg full kan... Nei. Er det jo en form for egg, kanskje? Hallo? Ok, jeg aner ingenting. Jeg forstår det ikke. Ok, strandhus. Vi må planlegge strandhuset litt. Come on, opp. Ok. Skal vi se. Jeg tror jeg vil ha utsikten her. Den veien. Jeg tror vi skal bygge strandhuset her, oppå her. Og så at det liksom går i brygget ute. Se på dette her! Wow! Det kan jeg plukke opp. Det der er merkelig. Masse slime. Men det er jo ikke slimes, tror jeg. I Tropic Craft, så det kan jo være at det er det som er klue. At det er denne måten du fikser slime på her, i denne verden. Ja, bygger strandhuset her. Jeg ser for meg en sånn typisk bambushutta. Ting-tang, med stråtak og sånn. Eller stråtak er vel et feil. Palmetak. Bruke blader og leaves fra palmer og sånn. Jeg håper det går an å bruke... hva heter det? Sånn saks for å kluppe det ned. Det tror jeg skal fungere fint. Det må jeg notere ned på lista, så at jeg ikke glemmer å teste det. Ok. Det vi trenger til det huset her da, er jo masse bambu. Det har jeg jo, så vi må lage masse sånn bambu planks og sånn. Og så vil jeg også bruke liv, som sagt. Kanskje litt av palmetømmeren og sånn. Men, det er en ting til jeg bør sjekke ut. Det er den tretypen der. Jeg må slå ut en blokk, og så se hvordan den tretypen ser ut. Skal vi se... jeg må jo nesten ta ned hele tre. Jeg liker ikke når dere hakker trener og sånn. Men jeg trenger ikke gjøre det akkurat nå da. Vi bare låner den litt med, så ser vi. Ok, så det blir jungle wood planks, ja. Ok, så kult. Den er jo litt rødlig og sånn, så det kan jo for så vidt passe inn. Så det skal vi finne ut av. Jeg setter denne på plass imens. Ok, det er tydeligvis den gamle måten å plassere... wooden blocks på her. Sånn. Nei. Ok. Hva hvis jeg gjør sånn? Haha! I did it!
Okej, så ja, så det vi må gjøre å lage masse wooden planks greier. Jeg tror vi skal sette opp en kiste der borte, det skal vi gjøre. Vi skal hente, vi skal gå inn i hålet og så lage en haug med med bamboo planks eller hva det var dette? Bamboo bundle var det vel. Eller vi kan for så vidt bare ta bambuen og så ta den med oss og så plasserer vi den i kista der borte så slipper vi å springe att og frem når vi går tom for blokker. Haha, smart. Jeg blir så fort sulten. Jeg så full av energi. sånn. Ok. Bamboo. Jeg tar alt bambuen med meg. Så mener jeg på at det skal gå an å gjøre noe sånn som dette her. Og der har vi en bamboo chest. Jeg vet ikke hva en bamboo chest Men der har vi en bamboo chest. Jeg bare lagt det, jeg bare får teste. Wow, jeg må se hvordan det ser ut. Oh, wow. Det rett og slett bare en kista, men i bamboo i stedet for. Skal vi se om vi kan linke de sammen. Sånn, og... Oh yeah! Oh yeah! Det jo genialt, men jeg skal ikke ha jo her da, jeg skal ha jo borte på stranden den, tenkte jeg. Sånn. Masse, masse fine tilbakemeldinger, folkens, på denne serien her til nå. Dere vil se mer tydeligvis, så jeg skal kjøre på. Ferien min kan vare for alltid den. Jeg har ikke noe mot å ha tropisk ferie, jeg. Så tusen takk for alle fine kommentarer, folkens. Hopp. Var det noe mer jeg skulle ha tatt med meg før jeg stakk nå? Jeg hundre. Jeg får ikke gjort alt jeg vil gjøre. Jeg vil gjøre alt på en gang. Den skal jeg slå ned. Sånn. Ok. Jeg vet ikke helt om jeg skal bygge det opp på her, eller om jeg skal ha det ned på her. Da har jeg liksom havnivået. Jeg tar det ned på her. Vi setter kista her så lenge. Og så hiver vi bambuen oppi der. Sånn, og så kan vi jo hive noe oak wood oppi, så har vi litt sånn å mikse og trikse med. Ok, så da jo det klart. Da skal vi bygge hus snart. Jeg trenger ikke det helt ennå, jeg kan fortsatt bruke hålet mi en stund til. Ok, hva annet kan vi gjøre? Jeg vil prøve å knuse en kokosnøtt. Jeg bare bruker planks, jeg får komme meg opp. Hepp, når jeg den nå? Ja. Der, vet du, der har vi coconut chunk. Nice. Da kan vi spise kokosnøtter og kokosnøtter. Det så godt med kokosnøtter. Det så digg. Først får du den gode kokosmelken, og så det masse gode coco chunks etterpå. Å, det så digg. Det så digg. Klarer jeg å hoppe opp og sånn? Nei, ok, det går ikke. Det litt lågt. Det litt lågt tre. Nå prøver jeg her. Vi ser. Se her, vet du, jeg slipper å klatre opp. Hendikt. Jeg bare samler en haug, for jeg merker jeg spiser så mye, så jeg må liksom ha litt mat på plass. Litt mat på lager, rett og slett. Come on. Der ja. Når jeg det nå. Høpp. Oh yeah. Høpp. Se det. Nice. Ok. Da vil jeg ta meg en tur bort dertil. Jeg vil se denne her villagen. Jeg vil se hva som foregår der borte. Oi. Nå må jeg spise igjen. Sånn, nå vi gode mett. Der det reeds. Det jo litt greit å ha, kanskje, senere. Og der det sau. Og her det en village. Og der det en sånn... skal vi se. Der det en masse slime. Der det så mye. Den tar jeg. Og den tar jeg. Er det noen spesielle bruk for slime utenom sticky pistons? Kan det brukes noe annet, folkens? Det må dere hjelpe meg med. Jeg ikke noen ekspert når det kommer til slime. Det en sånn dum-dum. Dum-dum. Han lever jo. Mamma, spring. Gud, hva noe på meg. Wow, ok. Jeg skulle ikke kalt han dum. Han dum-dum. Han tok seg sikkert nær av det. Han dum-dum. Når jeg sa dum. Her vet du, her har de bygd de sånne stråhutter.
Hvorfor lyser øynene, altså? Jeg vil bare forbi. Jeg skal ikke gjøre noe dum-dum. Ja, dum-dum. Ok. Her har de bygd i strå, eller bambus. Bambus. Det er bambus jeg skal frem til. Og her er det villagers. Hopp. Og sånn. Dere burde lagt en sånn gang over her, dere folkens. Hopp. Her har vi Capena, og vi har Makani, og vi har Capena. Det er to Capena. Og der er det Stige, dere smarte. Eloha. Det er sånn de hilser. Det lærte jeg forrige gang jeg spilte Tropic Craft. Wow, her er det en ny type torch. Nice. Se her, vet du. Her er det en kista. Absolutt ingenting oppi. Jo, det er luft. ok, skal vi se. Det var ikke store villagen, men det ga meg litt ideer når det gjelder hutter mi. Jeg tror jeg skal lage noe lignende. Jeg digger at det står på bambus, sånn som det. Men, dette her er jo ikke vanlig bambus. Det er bamboo fence, ja. Nice, dere er ikke dumme, dere. Jeg skal sette den på plass igjen, jeg. Ok, se der. Der er det koraller som lyser. Og nå håper jeg ikke de fiskene kommer og tar meg. Wow, der er koraller. Der er koraller. Der er edderkopper. Der er edderkopper. Au. Slutt. Ok. Se her. Se hvor fint. Fantastisk. Ok, det ser på bånd der. Der er noe på bånd der. Det er noe som snurrer der, eller... wow. Ok, jeg må føre ned en ting til på to-do-lista. Jeg må begynne å planlegge snorkel. Jeg er nødt til å få til snorkel og svømmeføtter, så skal vi ned og se litt under sjøen her. Finne ut hva ser der. Jeg tror jeg stikker til basseng. Hopp. Ok. Ok, jeg kan jo sette i gang da, og begynne litt, og lage litt sånn fence, og kjøre på med litt sånn, hva heter det? Kjøre på med litt sånn palmetrær og blokker, og hvor skal jeg komme forbi her nå da? Dum er jo så dum. Og så kommer det hula skjeletter også. Au. Amen. Ok. Nå er jeg noen. Jeg er så glad de ikke skyter. Ok. Så kommer... masse etter... hallo! Hei! Jeg kan ikke... våpen! Jeg har panikk! Mamma! Gud! Dø! Ok. Mat. Jeg føler jeg blir så fort sulten i denne verden her. Det rett og slett bare jeg ser meg er alt for full av energi, tror jeg. Ok, hvordan er det å lage våpen ut av Chunko Head? Skal vi prøve det? Skal vi se, jeg lager den sånn. Det virker som om jeg får achievements om igjen og om igjen i Tropic Craft. Og det er jo litt sånn dumt, litt irriterende. Ok, det funker ikke. Hallo! Jeg skal ta dem med pickaxen. Slutt! Ok. Wow, der er masse av dem. Jeg må bare komme meg i sikkerhet. Du holder dem vekk. Der kommer redd og opp. Hopp! Ok. Jeg sprang så fort på vannet et lite øyeblikk der, eller så jeg helt feil? Jeg sprang på vannet, faktisk. Jeg gjorde vel ikke det da, men... Dø! Bare dette om, eller noe sånt, sånn, ja. Kom igjen! Ok, bongas, men bare springer forbi alt. Ignorer alt. Skal vi se, jeg må innom kisten min, for jeg må hente, jeg må ha mat igjen. Hva er det du holder på med? Nå roter du det til. Inn i caven. Du er nødt til å få tak i et sverd. Dette her går ikke. Ok. Den planten der var faktisk litt kul.
Ok, jeg skal ikke se på flere. Au, jeg skal ikke se på... Nei, slutt! Au, jeg skal hjem! Jeg skal hjem! Hopp! Ok, jeg ser lys. Hopp! Bambusen vokser, det er konge! Ok. Ok. Nå er vi safe. Ok, jeg må lage noe sverd og sånn her. Skal vi se, jeg har litt jern. Hvorfor brukte du ikke det når du var der borte? Det er en dust. Skal vi se, sånn. Der har vi sverd. Og så skal jeg bruke opp den pickaxen der, sånn. Jeg kan legge litt ting i kista her. Den. Pineapple, det skal jeg dyrke senere, så det kan jeg ta vare på. String trenger ikke noe. Coconut chunk trenger ikke noe. Den tar jeg vekk. Sticks tar vi med. Den tar vi med. Jeg skal ha litt kull. Jeg har litt lite kull og sånn. Det er jo noe du trenger ganske ofte i Minecraft. Jeg har ikke fått bruk for furnace enda. Det er litt kult. Det er litt kult. At jeg faktisk ikke har brukt furnace i det hele tatt. Skal vi se. Jeg skulle vore og hente det her. De metter jo ikke dette her. Jeg trenger en bedre matkilde, rett og slett. Ok, jeg vil ned på stranden igjen. Og så skal jeg hente litt bambus derfra. Jeg vil ikke ta den enda, for jeg vil det skal vokse helt opp. Så jeg skal på stranden, hente bambus, og springe til base igjen. Og så lage noen fans og sånn. Hvis det ikke er trygt på stranden, da, det finner jeg ut. Hvis det er trygt der, så kan jeg jo bare gjøre det på stranden. Nå har jeg hvertfall sverd av jern. Ok. Og der kommer det en til. Jeg stikker av. Kom igjen, dukk opp. Dø du! Bare dø! Det er tom! Sånn. Ok, her er kista. Det ser ut som det er omtrent fritt for fiender rundt her, så dette skal gå bra. Ok, jeg må lage et crafting table. Sånn. Det må vi ha her. Vi skal bygge her, det er jo det som er tingen. Ok, så da tar vi litt bambus, og så trenger jeg fence. Jeg trenger mer enn det. Vi tar 12 stykk, det bør holde i stund hvertfall. Nå forstår jeg hvorfor du får så mye bambus, for da går en del, ser jeg nå. Ok, da har vi det. Og så vil jeg lage noen sånne blokker også, så jeg tar 3 av deg, 3 stacks. Ok, ta 4 stack da, jeg kan ta 4 stack. Vi må se, 1 stack der, 1 stack der, 1 stack der, 1 stack der. Ok, da får vi bamboo bundle, får vi bare 1. Ok, vi får 460 av 4 stacks, wow. Jeg forstår hvorfor det er mye bambus. Ok. Da har vi det på plass. Og så ville jeg også hatt noen slabs. Sånn, så har vi det. Da er jeg mer eller mindre klar til å begynne på dette huset her. Men nå kommer sol opp. Så jeg tror bare vi skal avslutte her da, folkens, og så får vi heller ses, hva blir det, dag 4? I dag er det dag 3? Ja, det er dag 3. Så får vi ses dag 4, folkens. Ikke glem å abonner på kanalen, jeg setter så vanvittig stor pris på det, og trykk like på videoen hvis du vil se mer. Så ses vi i neste episode av Tropicraft, Adexio på ferie. Tudelu!